Slapp jo en mål på dødball etter halvannet minutt på mandag i Lillestrøm. Det er jo kjent for å være et dødballag. Akrobatikk fra Torsteinsson. Udjus kommer ut og holder den. Slapp jo en mål på dødball etter halvannet minutt på mandag i Lillestrøm. Det er jo kjent for å være et dødballag. Akrobatikk fra